Mennesker spurte seg selv, hva det ved en mann som kan få tusenvis av unge mennesker til å stå i kø i bortimot et døgn for å høre jazz? Sindige mennesker gjør ikke slikt. Men visste de at det var selveste Louis Armstrong det gjaldt, jazzens ukronte konge fra New Orleans, jazzens ubestridte hjemsted? Natta igjennom var levende upåklagelig, og politiet forsøkte å holde en slags orden på den ungdommelige kø. Men gutter og jenter var visst villige til å offre noe bortimot livet for en billett. På Fornebu flyplass sto den samme skare entusiaster for å hilse Old Louis velkommen. Oslo Jazz Circle hadde mobilisert orkester på lastebil, og stemningen var stor. Med fru Armstrong, og så kom han. Jubelen steg, og Armstrong smilte mot verden. Orkestret på lastebilen falt i ekstase av synet. Jo, det var en mottagelse verdig en konge. Jazz er livsglede, sier Louis Armstrong. Og kan han glede verden som han gledet Oslos ungdom, så har han sannelig ikke levd forgjeves.